Etter oppdagelsen av penicillin i 1928 har antibiotika reddet millioner av mennesker verden over, og gjennomsnittlig levealder har økt betraktelig. Men dette er ikke bare en suksesshistorie. Bakterien har kjempet imot. I dag ser vi en alarmerende trend. Tallet på multiresistente bakterier har eksplodert de siste 10 årene. Bare i Europa dør 25 000 mennesker hvert år av infeksjoner som ikke lar seg kurere. Hva er det som har skjedd? Jo, bakterier som unødig blir utsatt for antibiotika stimuleres til å utvikle resistens. Det er som vi avler fram superbakterien. Plantevernmidler og desinfeksjonsmidler som ligner på antibiotika er også en del av dette bildet. Lenge visste vi ikke nok til å ta trusselen på alvor. Selv om vi rydder opp nå, er mye skade allerede skjedd. Dessuten deler primærhelsetjenesten i mange land fortsatt ut antibiotika mot infeksjoner som mest sannsynlig ville gått over av seg selv. I andre land er medikamentene til og med reseptfrie og til selvmedisinering. På toppen av dette hjelper vi superbakteriene og genene deres til å spre seg gjennom dårlig håndhygiene, kjøkkenhygiene og raske flyreiser fra kontinent til kontinent. Den ubehagelige sannheten er at forskerne ikke har kommet med en ny klasse antibiotika siden 1987, og vi er ferdig med å gå inn i en ny tid hvor våre vanligste og viktigste antibiotikum har mistet virkningen. Dette betyr problemer. Innen medisin vil det for eksempel bli veldig risikabelt å praktisere operasjoner som hofte, organtransplantasjoner og utføre cellegiftbehandling mot kreft. Vi vil se langt flere dø i krig, på flukt og i naturkatastrofer, fordi infeksjoner fra skader blir dødelige igjen, slik det var før vår moderne tid. Vår personlige hverdag vil bli påvirket. Mange typer yrker kan ikke praktiseres som i dag, fordi de blir for farlige. Å leke ute vil innebære en stor risiko for barna. Gamle og svake må isoleres for å ikke bli utsatt for smitte, som vil være livsfarlig for dem. Og de som blir syke må isoleres for å ikke bli en alvorlig smittefare for pleierne. Heller ikke de økonomiske konsekvensene vil kunne overses, når blant annet matindustrien, turistnæringen og helsetjenesten må ta hensyn til en verden uten antibiotika. Innen 2050 kan tallet på dødsfall som skyldes antibiotikaresistens komme opp i 10 millioner i året, og dermed overstige antallet som årlig dør av kreft i dag. Det er derfor resistens snart er en like stor fare som terrorisme og global oppvarming. Vi er i ferd med å gå inn i den postantibiotiske tidsalder. Vi kan ikke snu utviklingen. Vi kan bremse den, men samtidig må vi endre atferden vår hvis vi igjen skal få overtaket på de farlige mikrobene.